We back again, yes. Det er egentlig ganske jævlig til dag, merker jeg nå. Nå er godgutten på vei ut igjen, rett og slett. Er det kaldt? Er det kaldt? Å, fitte i helvete. Nei, det her gidder jeg ikke. Jeg gjennekter. Kjører blodnekt. Åh. Deilig. Så nå måtte jeg bare løpe litt, så jeg fikk ikke fortalt hva den vloggen her er for noe, men det er det jeg har å si. Jeg er nå på Nationaltheatret, venter på Therese. Vi skal til Universal Music Norge, fordi ja, jeg har blitt invitert dit. Og da har jeg tenkt å melke det på alle slags mulige måter jeg kan på den kanalen her, så det blir litt sånn. Heine er på så sykt mange sånne kule eventer og sånn, så later vi som det, at jeg på en måte er det hele tiden. Men i hvert fall så fikk jeg en mail for en god stund siden. Ok, nå sa jeg egentlig alt sammen, men så vet jeg ikke helt hvor mye jeg kan si sånn akkurat nå. Men det er i hvert fall en gruppe, ja, som jeg på en måte ser litt sånn potensial og litt sånn utvikling i, og derfor så sa jeg ja, fordi cool stuff. Universal Music Norge liksom, det er ikke dumt. Men nå er det så kaldt, og jeg venter bare på Therese som kommer om 4 minutter med trikken. Jeg skal hoppe på den, og så drar vi til Universal Music, yes. Og forresten, det kan være at jeg clickbaiter den videoen her litt. Fordi jeg føler jeg må melke det her litt. Og clickbait er lov, hæ? Herregud. Alle aviser har clickbait, hvorfor kan ikke jeg få lov til å lage clickbait da? Har jeg blitt signet med Universal Music? Yeah. Oh my god, jeg er så innspo. Nå trodde vi at de skulle der hvor vi... Ja, bare så vi bare joiner dem vi. Vi trodde de skulle dit, for det er flere ungdommer som skal dit, altså sånn, for alder. Så vi gikk inn og bare sånn, ja, her, og de bare sånn, her på Moen. Jeg bare, ja vel, ha det. For det var sånn, vi bare følte etter de, fordi å, de skulle... Å, nå vet jeg hvor det er. Ja, for vi trodde de skulle samme sted, men... Går vi feil vei? Vi har gått en vei for mye. Åh, vi må gå tilbake igjen? Ja. Deilig. Vi må gå enda mer. Så godt vi har god tid. Er det opp her? Her er det South African ambassade. Nei, hallo! Det kan ikke stemme, det her er jo ikke Universal Music. Ja, men det står det! Hallo, tenk hvis noen skyter oss nå. Det er sånn, ja, not South African. Det er sikkert lenger inn. Queen. Det her er jo litt rask i Iran. Ja, nei, det er ikke her, det er lenger inn da. Det er sikkert bare lenger inn. Hallo. Var det her han sa det var? Ja, ja, Drammensveien 88. Og så ble vi fucking skrappa. Nei, jeg hadde begynt å gråte. Der. Jeg tror det er der borte. Det ringer litt på oppgangen til Universal. Ja, jeg tror det er her. Hva er det ikke er det da vi har grått det? Jo, det er det, det er det. Jeg har sett det på Lenny Meister sin YouTube-kanal. Yo. Ja, Universal Music AS. Der. Yo. Oi, her. Universal. Ja, så nå er vi her. Very nice, første som kom. Nydelig. Hei! Jeg har vært sånn. Ikke gjør det. Vær så snill. Ain't no meat on there, sis. Er det kjøtt i den? Nei da. Margarita. Vegetarian for you. Oh, nice. Hi sisters. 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 Hvor skal du? Jeg vet ikke, han sa at noen var der. Åja, lol. Ok, vi går. Vi kan gjøre det et annet sted. Hvordan er det, ikke?
Nå er vi ferdig på Universal. Vi er på doen her nå. Fortell meg når jeg kommer hjem. Yolo. Oi. I'm fucking... Wow. We're really out of here. Åh, nei, det er så nasty snø. Ja. Åh, nei. Oh my god. Sånn, og så må vi si det. For det må på en måte si liksom litt om at... Om thumbnailen, hvis ikke så blir folk sure. Hva skal jeg si da? Så nå er vi ferdig, og det var egentlig veldig gøy. Man følte liksom at det var litt sånn som man ble som signet med Universal. Eller, am I right? Am I right, ladies and gents? Yes. Det var sånn jeg gikk opp gangen der og bare sånn, ah yeah, I'm just getting signed with Universal Music Norway. 13 minutter. Nei, kødder du? 13 minutter. Are you fucking freaking with me? Åh. Oi, skal vi gå? Gå hvor? Kan gå bortover. Jeg står ikke der i 13 minutter rundt på den jævla. Oh my god. 13 minutter og 17 minutter. Fy faen. Nei. Det gidder jeg ikke. Da får vi prøve oss på mobil da hvis kamera. Jeg vet ikke har lyst til å fungere. Jo. Men i hvert fall så var det dritgøy. Oi, der kommer den. Kan du hente meg på plass? Altså, digg. Trikken skulle egentlig ikke komme frem et kvarter, og så kommer den nå. That's nice. Men nå skal jeg i hvert fall bare hjem. Kameraet er tom for strøm. Talk to you when I'm home. Faen, det er perfekt timing det var i dag. Kommer bussen akkurat når jeg kommer hit. Nydelig! Nå er håret mitt helt krise, men jeg har jo hatt på meg lue hele dag, så det... Får bare være. Nå er jeg hjemme. Jeg skal bare plassere dere opp på min nydelige mattebok. Er det så mye mer å si nå da? Det var veldig bra, bra møte. Som jeg sa tidligere, så var det et møte hvor det var liksom ungdommer som var representert og sånn. Men jeg følte hvertfall at det var en sånn fin, på en måte, inngang i Universal, fordi jeg har ganske mye sånn ting jeg har. Jeg ser skikkelig potensialet for YouTube-kanalen deres, Universal Music. Så ja, jeg har liksom sagt litt til de at I have some stuff that can maybe be cool for your channel. Så ja, jeg håper jeg får til et lite møte med de. Og ja, det er der jeg står av nå, kan du si. Er ikke det ene, så er det faen meg det andre, vet du. Han drev kameraet mitt og kødda seg til. Det var jo lite minne igjen da. Nei, jeg tenker at det egentlig er slutten på den dagens video. Håper dere likte det. Jeg vet ikke helt om liksom innholdsrik den videoen her ble. Kan egentlig ikke se på meg at den her ble innholdsrik i det hele tatt. Men prøv meg litt fram. Det sier jeg i hver video, men jeg prøver meg litt sånn fram for å se hva folk liker. Begynner å liksom lande litt nå. På liksom sånn vlogs med på en måte en mening, hvis du skjønner sånn vlogs som er litt spennende og ikke bare en helt vanlig dag, og vlogs hvor jeg kanskje putter inn sånne her type sit-down-seksjoner, holdt jeg på å si. Men ja, tenker vi egentlig bare prøver oss litt fram, og så snakkes vi i neste video. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har fått så mange abonnenter i dag. Nå er jeg 20 abonnenter unna. 5000, ja, det var jo ikke akkurat der vi var. 20 abonnenter unna 1500. Hvis den har lyst til å fokusere, vet du, så blir det veldig greit. Nå må du være grei med meg. Der er vi. Ok, 1480 har jeg nå. 80. Så 20 abonnenter unna. Quick maths. Dette orker ikke jeg å stå i, nå er jeg liksom trøtt, ja. Men i hvert fall vi snakkes i neste video. Like videoen om du også blir clickbaitet av meg. Abonner for mer quality innhold fra meg. And comment your favorite color. See you in my next one. Bye bye. Very, very tired. 'Cause I've been so long, so long.